familiesituasjon, singelsituasjon, nødsituasjon. Når en blir to, to blir tre, og storebror vil ha plass til flere. Far finner verktøy, og far finner tøy. Far finner ut at det ikke var gøy. Tiden er trang. Verktøyet pakkes bort nok en gang. Sliten, lei og kommer ingen vei. Vet du ikke hva du gjør? Disse gutta har gjort det før.